jeg husker at jeg stod så inn i salen og tenkte bare, hva er det de driver med? Hva er det her for noe? Og det var noe jeg liksom aldri kunne tenkt meg å begynne med. Men så ble jeg overtalt til å prøve, og jeg ble hektet fra første stund. Jeg tror bare folk må prøve det før de dømmer, for det er faktisk veldig morsomt.